Han Ola Link er en artig skrue, og mange mener det er lett i huet. Men jammen greier han Ola mer enn du og jeg, ja, og mange fler. At Ola Link kunne lite lære på skolebenken, det kan så være. Selv fader våre var rein latin, for Ola Link det satt aldri inn. Men Ola Link er en kar som klarer å komme fremst ifra alle farer. Ja, ta seg fram om han står mot mur, fordi han er såkalt skøyerlur. Det hendte sommeren han gikk for presten, herr pastor Tammer. Han var forresten litt ut i åra og nesten døv, og var kan hende en smule sløv. Ola Link leser fader vår, sant prestefar med det sølvgrå håret. Han Ola tenkte seg om i hast, og la i veg, han sto aldri fast. På vegen hit traff jeg på ei jente, hun var med være så snill og hente en konglebusk ifra busketopp. Og jeg var dum nok å klatre opp, men ramle neget imellom greinom og reiv sin buksa mi mellom beinom. At tøsa flire er soleklart, for presten skjønner hun så noe rart. Ja, så nå gliser de alle sammen, slik slutten Ola og ropte amen. Takk, takk, sa presten, du Ola Link, er sant å sige blitt meget flink.